til å dele ut prisen i kategorien metal. Her Silje Halstensen. Yes, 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 yes. Jeg skal dele ut prisen for metal. Og det jo sånn at hos oss musikere så det en egenskap som ofte blir assosiert med stor kunst. Og det nemlig det å være kompromissløse. Denne egenskapen jo i aller høyeste grad til stede i denne sjangeren. Og jeg vil si at de en slags evig kunstnerisk trassalder. Men en hyggelig en. Det de som roper og spiller høyest, og de som egner seg aller minst som bakgrunnsmusikk. Ingen skal noen gang trenge å lure på om kveldens nominerte mener det de holder på med. Og de nominerte Enslaved for In Times. Kampfar for Profan. Leprous for The Congregation. Tudor for Antiliv. Og vinneren Kampfar! Ja, da skjedde det. Vi får vel takke de som har vært med på å gjøre den plata her til det han ble. Jonas, Stamos, Geir, Robert, Sebastian, mesteren Beksinski, Erlend, Kjersti, Harald og resten av Indi, og alle de som har tatt seg tid til å høre på plata vår. Og mest av alt så må vi takke de som gjør at vi faktisk kan holde på med det her. Caroline, Emilie, Mina, Elaine. Jeg bare si en ting først. Etter 22 år i det bandet her, så vet jeg alt om at i kriker og kroker så det alltid snakket om at metal det farlig. Det ikke farlig. Det det her som farlig, å bli kommers, og det har vi nå blitt. Tusen takk, juryen, for at vi nå Norges mest farlige band. Tusen takk. Og en ting til sist. Dag, den her til deg.